Teater på Torshov ved 18.30-tiden I kveld. En av mennene ble skadet I skinnet og måtte sy på legevakten. Politiet vet foreløpig ikke årsaken til knivslagsmålet, men de antar at tre menn var involvert. De to skadede ønsker ikke å snakke med politiet, derfor antar politiet at det snakk om et internt oppgjør.